Ettersom regjeringen selv ikke utreder konsekvensene av sin egen politikk, så har Handelens samarbeidsutvalg fått konsulentselskapet Damvad Norge til å undersøke konsekvensene av søndagsåpne butikker. Og deres funn viser at mer enn 22 000 ansatte i varehandelen vil kunne miste jobben med søndagsåpne butikker. Liberalisering av lovverket vil føre til økte kostnader, blant annet til lønn, mens den totale omsetningen for bransjen vil stå stille. Alle butikkene vil holde åpent for nettopp ikke å tape i konkurransen, og av samme grunn vil heller ingen legge på i prisen. Dermed vil lønnsomheten gå ned. Man vil kunne få så mye som 9 milliarder mer i økte lønnsutgifter, og de minst lønnsomme må legge ned først. President, mener næringsministeren at nedlagte butikker i distriktene, økt konsentrasjon av store kjeder og 22 000 arbeidsløse i varehandelen er god næringspolitikk? Statsråd Mæland. Ja, president, det er slik at økt konkurranse er god næringspolitikk, og likere konkurranse er god næringspolitikk. Så konstaterer jeg at det er ulike synspunkter, det gjøres ulike undersøkelser på dette, men vi vet også at andre land lever veldig godt med dette.